God morgen. Ja, ny sak. Det er ganske fantastisk at politiet i Rogaland, Sør-Vest politiet som holder på nå, har vært brukt i denne saken i 8 år. Og fortsatt så holder de på å melde og sender dette over til, nå sender de det over til Sør-Vest politidistrikt. Jeg er ikke greia med til politigang, ikke så kjent med det, men det som er interessant er det at det ikke Sør-Vest skjer i Jøndal snart. Og denne herren Stig Rune Høder, han er distriktssjef i Rogaland, for dette herren er Hunton, som driver med noen husgreier de leverer, at de kan ha en sånn en mann. Så det er distriktssjef i Rogaland, det sier mer om Hunton og ledelsen i Hunton. For det er noen som sier at det er likesinnet, de tiltrekker seg likesinnet. Så denne Stig Rune Høland, som jobber da i dette Hunton-firma, han gir seg ikke, og han har jo ikke masse bevis både på lykning og lyk og drit og lort som han holder på med. Så jeg får ta en runde i dag med dette med politiet. Denne herren misbruker politiets makt. De sier jo, de henlegger jo, men det er en grevlig belastning, for de bruker dette mot det. Vi har også gjort det anmeldes mange ganger, men politiet ikke gjør noe. Jeg ser mønster de tenker på. Jeg må bare skyte inn. Det er jo et helt arsenal av forskjellige beilere som har prøvd seg opp igjennom, men folk som har prøvd seg å være med henne og med den svindelen. Så det er jo derfor jeg reagerer så hardt også nå med denne herren Høland, og at han er så ekstrem. De andre, de har noe i hvert fall gitt seg, men det er et samrør. Det er ikke om det sikkert har vært 5-10 mann som prøvd seg. Og vi bruker menn, og mennene bruker henne, og det er løgn og det er økonomi. Men denne Skarsgård, han var også nok så ekstrem. Han var vist en bror eller advokat, og de prøvde seg på noe her i 2014, og noe justistorg og noe fabrikerte rettsgreier, bare humbug hele greia. Og det er jo derfor jeg er borte så forbannet. Du ser her, de prøvde seg før her, startet jeg opp et eget selskap i 2014, rett før dette her greien med 30 000 i aksjekapital. Så jeg hadde kun denne saken her. Det er storsvindel dette her, Anna. Så Rune Høland er med på. Rune Høland vet dette veldig godt. Han vet historien. Så han trenger ikke den lykingen han holder på med, den man har dratt langt vekk med. Det er derfor jeg reagerer så hardt som jeg er. At han er en idiot som de andre er mannfolk her, Anna, og tror at han skal tjene noe. Det, jeg kan ikke se noe annet, at det er kun et økonomisk motiv til Rune Høland. Det er derfor jeg blir så forbannet, for det er nok av mannfolk som lå og drog seg med, og en stund fremstod som lesbiske for å få oppmerksomhet og sympati, og det er bare herre, det er lort alt ihop. Det er masse herren, her er den herren Geir Skåland, ikke om det er advokaten, broren eller hvem det er, de samarbeider i hvert fall. Men det er så, det var en rettssak her i 2015, og at en distriktssjef i Rogaland ikke kan inn og lese et rettsforlik som er inngått, og er med å prøve på dette her. Det sier bare mer om denne her sjefsforhunteren i Rogaland. Derfor blir jeg så forbannet. Og hvis Stig Rune har mer respekt for norsk rettsvesen, så må han finne seg en annen bananrepublikk å holde på i. For dette nytter ikke å holde kutt der med meg, altså. Og dette går da utover andre, for politiet gjør ikke noe. For han er flink å snakke av for seg og alt det der greien, og hvis arbeidsplassen ikke gjør noen ting, så skal ikke jeg, så må jeg gå så langt som jeg må gå. Og da blir det ubehagelig for flere, dessverre. Men sånn er verden blitt, med svindlere, bedragere som Stig Rune Høland i mine øyne. Og det er jeg har fulgt han i over 2 år, vel, og jeg har funnet ut av hva satt han det. Det er jo på denne måten jeg mener vi kan få friheten tilbake igjen, at økonomikreften i Norge, eller hele verden, er blitt så store, at det er store firmaer, og da kan de gjøre som de vil. De blir skjulte, og da må vi bruke dette eksempelet her med denne her distriktssjefen i Rogaland, hvordan han utøver sin makt og går under en paraply med så mye direktører. Og fotfølge sånne folk som driver med snusk og kjeltring og bedrageri i Rogaland, og vi må angripe deg, for vi klarer aldri å ta deg på toppen, det klarer vi ikke. Det er folk gjør feil, de tror at vi skal klare, hvis vi bare klager nok på Erna Solberg og Støre og disse herrene, så skal vi vinne frem. Det er at det preller av deg, folk. Vi må begynne på disse folk og se i botten.
Så ja, der de jobber, de må tas privat, de må ta jobb med seg, de må være sånn at disse her kollegaene, direktørene, som de jobber for, de blir også involvert i dette. Den eneste måten vi vil kunne nå frem i denne jakten på kameraderiet, så er utviklet. Dette er jo ekstremt i Rogaland, men jeg tror det er ekstremt i mange plasser i landet. Men min erfaring er at dette virker veldig godt. Og hadde alle begynt å gjort dette her, de folk de vet som driver med fanteri og bedrag overfor andre, økonomisk bedrag, sånn som denne Stig Rune Høland har drevet på med, og teker de, så vil folk kvie seg for, eller det blir liksom preventivt, andre vil tenke seg om før de holder på. Og en annen ting som jeg også bemerker i den saken min i 8 år, det er det at de bruker politiet. De sender på anmeldelser til politiet, akkurat det mennesker bruker denne Stig Rune Høland også. Han ligger og sender på og han er en svindler, men som kan bruke politiet, og det er derfor jeg stiller et sterkt spørsmål om dette politiet. Når ikke politiet gjør jobben sin, så må du gjøre det selv. Og da er det, da må vi gå på disse folk, og så lenge du har bevis at de holder på å jævles med deg i lange tider. Jeg har jo en video av denne Stig Rune Høland, så der han sitter og filmer meg i en situasjon, og virker så veldig fornuftig å snakke og ditt og datt. Men det er sånne folk, lystløgnere, bedragere, de er av og til de flinkeste folk, og de ser godt ut, og de er flinke, de snakker for seg, og ser så, ja, det er en grunn for at de har den stillingen de har, for de bruker psykologi, og de vet det utnytte makt, og denne Stig Rune Høland, han skal ikke utrype noe mer nå, men det, han har en litt underlig historie tidligere, så han er det som jeg vil kalle en gullgraver, men det skal ikke komme inn på nå. Men det er store økonomiske motiv bak denne Stig Rune Høland, og han startet jo opp et eget foretak her i 2020, og forberedte seg å drive med sauerhold. Og så oppdagte jeg dette her, for han har store økonomiske interesser i denne konflikten. Og jeg vet jo hvor mye disse herrene, sjefene, direktørene er klare over, men de har i hvert fall ikke vist noen interesse over å spørre hvorfor denne konflikten pågår. Så når de ikke tar kontakt og viser en likegyldighet, så må jo jeg bare gå gjøre det på min måte, og da gjør jeg det sånn som dette herrene, og så tvinger jeg de frem til å på denne måten her så vil jeg tvinge dem frem til de må jeg får ta kontakt og sette seg inn i saken hva denne herrene Stig Rune Høland, distriktssjefen i Rogaland, holder på med. For jeg hadde ikke gjort dette hvis jeg ikke hadde bevis for det. Det hadde jeg aldri. Så, men nå skal jeg ikke si mer nå, men se på den filmen. Jeg skal legge bak en film bak herrene som jeg opptok i 2020, der han Stig Rune er veldig involvert. Du er syk i hovedet! Du kunne ikke ut, så tenk sånn! Men bare la han komme, så jeg går og sier. Nei, du kan ta deg en tur til Våland og hvile! Det er bare det beste for hele bygda her! Silja, gå inn. Han har ingenting her å gjøre, så han kan bare kjøre her igjen. Skal ikke åpne opp en driv! Kom igjen! Når kommunen kommer og sier at vi skal åpne der igjen, så kan vi åpne det. Men du har ingenting, nede på den tippen du gjør, for den tippen er stanset mange ganger. Og det har du fått brev om også. Det er kjøys opp en driv. Hva kan du gjøre med livet ditt? Hva kan du gjøre med ditt utstyr? Hva kan du gjøre med dine rev? Barnebarnet ditt liker å sove, og det er driter du. Nei! Hæ? Så er du jo med seg med deg! Ja, vi bruker ikke det, ja. Hva skal du gjøre mot Olav Stangeland? Det har vi jo aldri kjøtt i doffer! Det er ingenting piss! Det er ingenting piss! Det er ingenting piss! Du må spille en offer for folk som sitter på bygget for deg! Ja, du kan sitte der og klappe! Det er utrolig hva du får med! Du kommer og klapper bort for deg! Men nå begynner folk å få øynene opp! Ingenting, du! Kom deg vekk og bli vekk! Jeg vil komme deg på nå! Det er deres verden, og det er deres ansvar. Det
det du som har ansvaret for den typen. Nei, jeg har ikke så fordi jeg har tøvd meg ikke navnet, så jeg har lov til det. Ja, men det er du som har ansvaret for hva som er tilfellet. Og du har gjort det uten lov. Du har gjort det uten lovverdig. Og du har stoppet deg med helikopter da de her og stoppet de i 2016, var ikke det? Og du sto her og gaute og skrei. Ja. Den massen opp på vårt hipp, det som har gjort oss... Vi har ikke tippt noen ting som helst! Masse her. Kjørte du jo her? Det har ikke tippt noen ting som helst! Kun du? Det har tippt mye masse her oppe, hvis det ikke kan stå. Hæ? Det har tippt mye masse her, det som er der stenger, det er der på den bunnhavet der. Det er jo vårt hipp, det er rasen her, Anna. Det har vi ikke! Hva er det du som har tippt det? Det vet ikke jeg! Men jeg har satt opp noe sånn at det ikke har blitt tippt. Vi har jo på film at de kjører vekk masse. Vi har jo dokumentert at de kjører og tipper vekk hver eneste. Det kommer jo folk hele veien her. Det vi hadde i det der, det var steinere som lå her. Det er gammel steinbarer det. Det er jo noe du må jo tippe. Ja, men det vet jeg ikke. Jeg har ikke kontroll på alle som kommer og tipper. Det er for eksempel noen steiner der. Det er ikke noe som kommer folk og tipper. Det er ikke noe her er folk tipper. Vi har kjørt det vekk. Vi har til og med filmbevis på det. Nei, det var for misjonære å finne den asbesten. Og det skjønner ikke jeg til. Ja vel, men da må du bevise det. Det var fint for kjent. Det var andre jeg som sa det. Det var de steinerne som lå her. De vet ikke veldig godt hvor ligger henne. Hvor er det ikke det da? Det var du ingenting med. Hvor er det ikke her? Ikke her, der er det her. Jeg skal bare lage en tele så jeg får litt mer forståelse for dette her. Dette er et jordforbedringsprosjekt som jeg holder på med siden 2015. Her oppe, og forbi bilen her, Anna, der er det Stig Rune Høland har bolig ihop med denne Silje. Og hun holder på siden 2014 og lagt bare hekken. Så vi er på å skulle gjøre ferie dette her, Anna, prosjektet. Og for det står igjen lite grann arbeid her, Anna, og for å gjøre ferie. Så... oppdaget det er fullt av skruer, jeg tror det er terrasseskruer, det er sikkert noe gjerne Hønton har gjerne det, eller noe de har selv, jeg vet hva faen er, det er bygningsskruer i alle fall. Så de prøver å sabotere og legge i veien, så de skal punktere med disse traktorene på innkjørselen. Så det er fullt av spiker hadde de hevet her i hjulsporet, dette oppdaget jeg. Så ringer jeg til denne kjelta legesen, til denne doktoren og andre, og hun grunneier, for hun har hatt litt utfordringer med tidligere, ikke helt i vater. Han gjør jo ingenting med dette her, Anna, og det er en annen sak. Så er det også, her er det også litt med han Årsvold, så jeg holdt på at begge biler var inne når jeg var der i dag. De lyker, så det er litt for det vi skriver. Og de sa de hadde vært på hytter, men de så jo de lå i vinduet og filmer. De liker å filme hele veien. Det er han her Stig Rune Høland og ser med på dette her, Anna. Og her skriver jo også, eller han skriver, hei, ble litt øvig, du trodde det var... meg og deg hadde en grei dialog at det var Arvid du ville sabotere, for det hadde hun vært etter meg så lenge, derfor trekkte jeg meg litt vekk, og så tenkte jeg, nå skal han Andreas gjøre dette for Erik, det er en Årsvold. Så tenkte jeg bare, så ikke jeg skal kunne bruke det til det, det er jeg så galen. Og så en slik handling, så dette går ut kun over meg og deg. Jeg kommer selvfølgelig til å fakturere utgifter bunnet opp med dette direkte til deg. Et dekk koster 25 000, og 25-8000 kroner inklusive moms. Håper du har en god sparekonto å ta av, for dette kan bli dyrt. Så, du har ikke skruer i det, dine dekk skriver jo hun da. Så hvorfor alle dager blir det dyrt for meg? Dette er jo hun Silje da, grunneggeren, eller hun samboeren, eller elskeren, eller hva det er for noe til denne gullgraver Stig Rune Høland. Det er ikke sikkert hun vet om dette her, men da er det Stig Rune. Jeg tror det er Stig Rune Høland som har gjort dette, for Stig Rune Høland hadde jo opprettet i disse tider et eget firma med denne garen. Han håpte han skulle få rettighet med denne garen. Og en skikkelig idiot, denne Stig Rune Høland. Har aldri lagt ut noen skru i veien for å ødelegge noe som helst. Enten snakker jo sant, eller lyger jo for å dekke høve Stig Rune Høland. Det er ikke vårt problem, men de er sammen om dette, og det er så nærliggende å tro at de skulle lyge på en annen. Det var noen her en kveld holdt på med konteiner og hørte noen smell, men jeg har vært borte hele fredag, lørdags kveld, ettermiddag. Ok, da, kamera, det har skjedd i dag, eller i natt. Vi var og kastet boss, rydda i hytta i Farsund, det skriver, fordi han har jo bygd hytta med han her, Stig Rune Høland.
Men her ser du, de knuser på røyr. De ødelegger for vel 125.000 for meg. De teker, men det er jo ikke han Høland. Han er jo med på dette, men han er en del av det. Men det er en stig, nei, men det er en som heter Steffen Helleland, som står for gravmaskinkjøringen da, og knuser dette herrene. Rett og slett vandalisme er det de holder på med. Marakker, og her er boligen deres. De knuser, men jeg vet ikke helt ennå hvor stort omfang er, for det er veldig mye røyr som kan være knust inne i også, og det er dyre ting dette her, Anna. Og dette er noe som skulle være gjort brukt på dette prosjektet da. Og gravmaskinen stol de og knuste dette her. Vi hadde jo politiet, og her er boligen, her er det Stig Rune Høland sitter og filmer ut vinduet her, Anna, når de kjører og lyker og skikkelig kjeltringer. Og det er utsikt til dette prosjektet der han også, at en distriktsjef i Rogaland skulle forvente mer av at han er med på slike ting. Det må jeg bare virkelig si. Politiet var jo inne og så på denne saken. Her ser du politiet reise. Og de politiet, og de ser jo det samme som jeg, at dette er jo ikke folk som er vært der som har gjort dette her. Så at Hønton kan ha en slik en arbeider, distriktsjef i Rogaland, det er meg, Ube, når du holder på med sånn, så kan du ikke stole på slike folk. Det var noen skruer, biler som var, at hun skulle, ja. Jeg må bare skyte inn. Der er jo et helt arsenal av forskjellige beilere som har prøvd seg opp igjennom, men folk som har prøvd seg å være med henne og med den svindelen. Så det er jo derfor jeg reagerer så hardt også nå med denne herren Høland, og at han er så ekstrem, og de andre de har nå i hvert fall gitt seg, men det er et samrør, det er ikke om det sikkert har vært en 5-10 mann som prøvd seg. For vi bruker menn, og mennene bruker henne, og det er løgn og det er økonomi, og, men denne Skarsgård, han var også nok så ekstrem, han var vist en bror og en advokat, og de prøvde seg på noe herren i 2014, og noen justistorger, noen fabrikerte rettsgreier, bare humbug hele greia. Og det er jo derfor jeg er borte så forbannet. Du ser her, de prøvde seg før her, startet jeg opp et eget selskap i 2014, rett før dette her greiene med 30 000 i aksjekapital. Og, så jeg hadde kun denne saken her, Anna. Det er storsvindel dette her, Anna. Så Rune Høland er med på. Rune Høland vet dette veldig godt. Han vet historien. Så han trenger ikke den lykingen han holder på med, den man har dratt langt vekk med. Det er derfor jeg reagerer så hardt som jeg gjør, at han er en idiot som de andre mannfolk her, og tror at han skal tjene noe. Jeg kan ikke se noe annet, at det er kun et økonomisk motiv som Rune Høland. Det er derfor jeg blir så forbannet, for det er nok av mannfolk som lå og drog seg med, og en stund fremstod som lesbisk for å skulle få oppmerksomhet og sympati, og det er bare herre, det er lort alt ihop. Det er masse herrene, her er den herren Geir Skåland, ikke om det er advokaten, broren eller hvem det er, de samarbeider i hvert fall. Men det er så, det var en rettsak her i 2015, og at en distriktssjef i Rogaland ikke kan inn og lese et rettsforlik, så er jo inngått. Og er med å prøve på dette her. Det sier bare mer om denne her sjefs for Hønton i Rogaland. Derfor blir jeg så forbannet. Og hvis Stig Rune har mer respekt for norsk rettsvesen, så må han finne seg en annen bananrepublikk å holde på i. For dette nytter ikke å holde kuttet med meg, altså. Og dette går da utover andre, for politiet gjør ikke noe. For de er flinke å snakke for seg og alt det der greiene, og hvis arbeidsplassen ikke gjør noen ting, så skal ikke jeg, så må jeg gå så langt som jeg må gå, og da blir det ubehagelig for flere, dessverre. Men sånn er verden blitt, med svindlere, bedragere som stiger under hølene i mine øyne. Og det er jeg har fulgt den i over 2 år, vel, og jeg har funnet ut av hva satt den er.